Ja, god morgen, kjære landsmøte, dirigenter. Programkomiteen har et forslag som går ut på å sette en minimumstraff på tredjegangsforbrytelser. Det, kjære landsmøte, et hårreisende forslag. Det bryter helt med essensielle rettsprinsipper I vårt samfunn. For dette forslaget bryter totalt med prinsippet om at straffen du får skal stå I forhold til den handlingen du har begått. Slik formuleringen står nå, så risikerer du faktisk å få strengere straff for å ha stjålet en bil for tredje gang enn du får for å utøve vold eller voldta. Det, kjære landsmøte, blodig urettferdig, og det strider mot intensjonen I norsk straffelovgivning, og det strider mot folks allmenne rettsoppfatning. Og det var dette forslaget, kjære landsmøte, som fikk dette oppslaget I Aftenposten I går. Her det flere fagfolk som uttaler seg og advarer mot nettopp dette forslaget. Kjære landsmøte, cowboy-juss ikke noe vi I Høyre bør være bekjente av. Så det jo de av oss som kunne ønske seg at vi kanskje hadde litt høyere strafferammer. Tiden ute. Da får vi heller stå for det, kjære landsmøte, og ikke dette forslaget, så støtt dissens nummer 14. Takk for meg.